Hun hevder de fant flink-pike-syndromet i blodet hennes, men legen er skeptisk til diagnosen. I den nyeste episoden av podcasten «Hvem er jeg?» med influenser Emilie Voe Nering og hennes forlovede Mikael Hansson, så avslører førstnevnte at hun har fått påvist en diagnose. Altså, jeg er diagnostisert flink-pike fra... jeg tok blodprøver av hormonene mine og sånne ting. Så fikk jeg tilbake sånn... Du har det vi kaller... Et eller annet da. Jeg husker ikke ordet for det. Og så sa han i parentes, flink-pike-syndrom. Denne påstanden har fått lege Daniel Sørli, som er daglig leder ved Dr. Droppin, til å reagere. Til nettavisen så understreker han at flink-pike ikke er et syndrom eller en diagnose. Det finnes heller ingen blodprøve som viser om du har flink-pike-syndrom. Men det man kan tenke seg er at dersom en person har vært veldig stresset over tid, så kan man se tegn til stresset på blodprøvene.